Når jeg står på Skomofjellet og jeg ser ut over landet, ligger Torgatten i sør og jeg ser Vega over vannet. Men sola farga byen som jeg er så veldig glad i, må jeg klippe meg litt i armen for å ha noe å ta i. Er det rart at jeg er glad? Her har jeg det så bra. Her har jeg det så bra, jeg reiser aldri herifra. Ja, Brønnøysund er perla i det smykket som vi bor i. Et vilt og vakkert landskap med mykje fjell og fjord i. Og byen ligger ved havet, og utafor ligger torget. Rett innafor ligger Hummelbø, og alt er litt av Norge. Er det rart at det er glad? Her har jeg det så bra. Her har jeg det så bra, jeg reiser aldri herifra. I Sjøforsen sprenger laksen mens en færing krysser fjorden. En steinkvall ligger i sundet, og den svinger litt med sporen. Jeg tar en tur i Sørbyen og treffer venner jeg har savna. Hør Hurtigruta fløyta når den svinger inn på havna. Er det rart at det er glad? Her har jeg det så bra. Her har jeg det så bra. Jeg reiser aldri herifra. Kom igjen, Albert! Hva er det du har? Her har jeg det så bra. Her har jeg det så bra. Jeg er aldri herifra. Det er mange fine plasser, og vi har sett det meste. Men hvis vi må rangere dem, da er Brønnøysund det beste. Her er kultur og eventyr som vi kan finne oss sjøl i. Vi har vår egen dialekt, og en fjellhatt det er høl i. Er det rart at det er glad? Her har jeg det så bra. Her har jeg det så bra. Jeg reiser aldri herifra. Er det rart at det er glad? Her har jeg det så bra. Her har jeg det så bra. Jeg reiser aldri herifra. Er det rart at det er glad? Her har jeg det så bra. Her har jeg det så bra. Jeg reiser aldri herifra. Er det rart at det er glad? Her har jeg det så bra. Her har jeg det så bra. Jeg reiser aldri herifra. Da er det rart at det er glad. Her har jeg det så bra. Nå hørte rykter om at han, Ronny var puskått nå før helga, da. Sånn at hvis du er frem på nå, så får du være med nå til helga. Og nå snakker du helt sant? Ja, ja. Fakta. Dere har jo solgt en del plate og vært med i det her gamet lenge. Nå har dere jo hørt en ny artist i byen. Føler dere dere trua? Ja, absolutt. Altså, jeg synes jo at du står til 10 poeng, i hvert fall på innsatsen. Jeg var jo til stede nå at du sønkte inn det her, og ja, du toppet alt, altså. På innsats, vel å merke. En sånn sangmessig? Ja, det er jo klart at det er kanskje litt å hente, men samtidig så tror jeg at altså, det finnes jo mange eksempel på artister som selger både gull og platina, som ikke kan synge noe særlig. Så jeg tror ikke at du skal være redd for det. Jeg synes han synger mye bedre enn Ole Paus, for eksempel. For ikke å snakke om image-messig, så er det jo mye bedre enn Ole enn Alexandra. Ja, jeg vet ikke. Det er toppstjernevnet. Ja, det var jo det eneste du kunne gjort en del med stylinga. Der er det mye å gå på også.
Ja, for det vet jeg at Lokkerom har vært med Lyden og Lørdag. Helt klart at vi har fått en del pepper både for det ene og det andre, og når jeg ser det nå, så ser jeg at det er litt å gå på der også. Da er det bare satt seg der. Ja, det vises. Ja, men hvordan var denne greia da? Ja, ja, er det rart at det... Dam. Ja, er det rart at det er glad? Det er rart at det er glad. Her har jeg det så bra. Du greier jo aldri det her. Ja, kom igjen nå! Ja. En gang til. Det er rart. Ja, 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 her har jeg det så bra. Det er glad. Du sønger og vi spiller. Kom igjen. Ok. Ja, er det rart at det er glad? Jeg kom bort. Jeg er mye bare, eller? Det er ingen som ser jævla mye mer. Nå kan man spille. Ja. Hva er det?